Ja, godt nyttår da. I dag er det 1. januar 2024, 2023. Det var litt av et år. Opplevde mye fint, mye gode minner. Skal gjøre mitt beste å oppsummere nå. Litt vanskelig disse omstendigheter, men et godt minne. Jeg møtte Erik Underud igjen tidlig i vår i Oslo, eller i Moss. Han tok meg med på noen økter der. Vi fikk trent sammen. Han hittet meg også opp med muskelbunten, så vi fikk tatt en økt sammen med han. Det var helt sykt, husker jeg. Så det er et av høydepunktene, i hvert fall for 2023. Det andre store høydepunktet jeg kommer på nå, mens jeg hjelper å fryse av mitt herre, Marbella med Emil Olsen. 3 uker i paradis. Levde som noen konger, spiste McDonald's hver eneste dag. Ja, ikke så bra det, men et veldig godt minne i hvert fall for 2023. Og steik, det er kaldt når det er is nede i tøbben, ass. Annet enn det, jeg startet opp online coaching businessen min i år. Det har gått over alle forventninger, så angrer ikke et sekund på at jeg har startet opp det. Det er noe jeg skal satse mer på i 2024. 2024, dette er mitt år. Jeg skal nå nye høyder. Jeg skal nå ut til flere folk. Senere i denne videoen her skal jeg prøve å ramse opp målene mine for 2024. Jeg har ikke helt skrevet ned på papiret enda, så vi får se om det blir i denne videoen eller neste. Nå kjenner jeg tæren min, jeg begynner å gi opp, ass. Nå tenker jeg på at for en uke siden jeg satt i 10 minutter oppi her. Å, fy faen. Det er vondt, ass, men jeg har tenkt lenge på det her. Jeg ville kickstarte året med 1 minutt oppi heistøben. Sette standarden for i år. Jeg satt på timeren på 5 minutter, så når den tikker, så har det gått 5 minutter. Åh, fy faen, nå begynner jeg å slite, ass. Nå kan jeg tenke meg at tida begynner å nærme seg snart. Herregud, ass. Yes, da er det ferdig. Åh, fy faen. 2024. Det blir mitt år. Ai, ai, ai. Da var det gjort. Da var det inn og varmet seg. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes, halfway on a slow move, it's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel south, up north's getting cold soon. The way it is, we're on land, so I'm someone to hold true. Keep you cool when it's still alive, won't let you down when it's all ruined. Just the same way you showed me, showed me. You showed me love, glory from above, regardless, yeah. It's okay, så jeg hadde lyst til å dra og trene ganske tidlig på dagen. Men jeg må jo selvfølgelig spise først. Og pre-workout-måltidet mitt, det er det jeg har foran meg her. Før var det cream of rice, men jeg var ikke noen fan av cream of rice. Synes ikke det var godt. I hvert fall ikke sånn som jeg lagde det. Så, hvis jeg fortalte coach, sier jeg coach vil at jeg skal ha fast pre-workout-måltid før hver eneste treningsøkt. Sånn at vi kan standardisere hvordan maten påvirker treninga og se litt enklere progresjon på trening da. Så, han satt opp kylling. Ris med litt grønnsaker, 10 gram olivenolje, toppet med litt valgfri dressing. Jeg valgte 20 gram med aioli. Jeg vet aioli er ikke det sunneste, men når du spiser kylling og ris hver eneste dag, så må du ha noen tilsetninger som gjør at det blir litt enklere å få ned. Og så på siden her har jeg 2 riskaker med tilsammen 30 gram honning. Jeg kjøpte jo first price honning, fordi honning er ekspensiv. Og den honningen var ikke god. Det lukte armhulsvette. Ikke digg. På siden her har jeg også da mine supplements og 0,5 liter vann.
så har jeg vært sykt god på å lage kyllinger det siste. 10 minutter i airfryeren på 200 grader. Det har gitt meg en perfekt og juicy kylling. Så vi får se om den blir like god i dag. Ja, vanskelig å si med den biten her. Må ta litt lengre inn i kyllingen, skal vi se. Airfryeren er noe av det beste kjøpet jeg noen gang har gjort. Fordi i og med at jeg skal spise kylling hver eneste dag, så er det greit å få den til å smake godt. Og det blir godt i ovnen, det blir godt på panna. Men det er så jækla mye mer lettvint å putte i airfryeren, og det blir perfekt hver gang. Du trenger ikke følge med engang. Så jeg hadde egentlig bare på kyllingkrydder, pink himalayan sea salt og hvitløkspulver. Jeg pleier å ha på gastromat også, men jeg hadde ikke mer igjen. Oppi her er det da 200 gram kyllingfilet, 310 gram kokt vekt ris og 100 gram grønnsaker. Så dette er da pre-workout-måltet mitt. Fast måltid før hver eneste trening. Og det digger det, ass. Jeg glemte også å si det, men jeg tar på 5-10 gram soyasaus. Bare fordi jeg synes det er så ding med en skikkelig salta ris. Pluss det er throwback til Marbella-måltid til meg og Emil. Bare ta med laks i stedet for kylling. Men ris med soyasaus og aioli. Game changer, altså. Uansett, jeg skal trene pull etterpå. Litt rygg, rear delts og biceps. Så jeg tenkte ta med kamera og filme. Ganske spontant at jeg filmer i dag, egentlig. Jeg hadde ikke planer om det i hele tatt. Så, hva venter vi på? La oss komme oss på trening. You're special, special, you do. I can see it in your eyes. I can see it when you laugh at me. Look down on me and walk around on me. Just one more fight about your leadership. And I will straight up. This time I'ma let it all come out. This time I'ma stand up.
For akkurat ett år siden så lagde jeg en video hvor jeg gikk gjennom målene mine for 2023 og målene jeg hadde oppnådd i 2022. Det samme tenker jeg gjør akkurat nå. Her har jeg da skrevet ned alle målene mine som jeg hadde for 2023. Så jeg tenker vi kan starte med å gå gjennom dem og se hvilke mål jeg oppnådde. Og så senere fortelle dere om målene mine for 2024. Jeg vet ikke om dere ser tavla herfra, men vi kjører på. Første målet for 2023 var å oppnå 3000 abonnenter. Jeg satt målet litt høyt, det husker jeg, men det var for at jeg skulle sikte høyt. Jeg oppnådde vel en totalt 2350 eller 2250 et eller annet sånt subs. Det må jeg sjekke. 2356 abonnenter har jeg per dags dato. I dag er det 1. januar 2024, som nevnt tidligere i videoen. Så mangler vel bare en 644 abonnenter, men ja, veldig fornøyd. Jeg tenkte jo ikke jeg kom til å oppnå målet, men jeg ville jo sette litt høyt sånn at det ikke var for enkelt. Jeg husker jeg først satt 2000, men jeg bikket jo 2000 ganske tidlig i år, så det er ganske nice. Instagram, 7500 følgere. Der har jeg vært over 5000. Nå er jeg nede på 4909 følgere. I hvert fall det som stod tidligere i dag. Jeg går litt opp og ned. Hatt noen reels tidligere som har blowet opp, og så mister de følgere her der, for de er utlandske. De ser ting jeg legger ut til slutt, og så ser de at det er ikke noe de vil følge. Så ja, jeg mister følgere egentlig daglig. Ikke unfollow, go follow hvis du ikke har gjort det enda. Martin mitt innsikt på Instagram. Så går vi videre ned til TikTok. Målet var 100.000 følgere. Igjen, der er det egentlig bare tapt følgere jeg hører. Så jeg er nede på 80.500 følgere nå. Det har egentlig ikke rykket seg, ettersom det jeg husker i hvert fall. Så det går jeg egentlig litt opp på. Men vi får se hva som skjer i 2024. Kanskje jeg plukker det opp igjen. Kanskje jeg har et mål skrevet ned for TikTok også, vi får se. Neste, Snapchat. 1000 følgere. Det er greit. Der har jeg et, nei, jeg skal sjekke live. Snapchat, det er gøy også. Vi poster egentlig bare alt og alt om alt og ingenting, for å si det sånn. Jeg har 1499 følgere der nå. Så hvis du ikke har følt med på Snap enda, så er det bare å søke opp Martin Bytt og følge med der. Jeg deler alt av det daglige livet og ja, alt egentlig. Så følg med hvis du vil se litt behind the scenes. Neste, på fast sponsor, det fikk jeg. Jeg fikk I Can I Will og Aware Nutrition. Ikke noe betalt samarbeid, men jeg har fått klær og kosttilskudd. Så ja, relativt fornøyd. Og så neste var å tjene 5000 kroner via sosiale medier. Det har jeg ikke gjort. Jeg har ikke hatt noe reklamert samarbeid, så jeg har ikke tjent penger på det. Så går vi til neste. Tjene en viss sum via online coaching. Det har jeg heller ikke gjort, men over halvveis, så veldig fornøyd. Og neste etter det, ha 30 kunder via online coaching. Jeg tror de har vært like under 30 kunder i år, så jeg vil si jeg er ganske fornøyd med det. Så jeg har da hjulpet litt under 30 stykk da, til å oppnå målene sine i år. Og det visste ikke i fjor at jeg kom til å gjøre i år. Så det har vært noe av det artigste i år egentlig. Og så reisemål. En tur til for eksempel Marbella. Det gjorde jeg jo. Var med Emil i Marbella i 3 uker. Drit nice. Veldig fint minne. Og så 1-2 Oslo-turer. Ja, Oslo-turer. Hvorfor? Oslo gir meg muligheter, føler jeg. Det er noen folk der jeg kan møte og være med, og folk jeg kan, hva jeg skal si, nå tak i eller collabe med. Så Oslo gir meg muligheter, derfor har jeg lyst til å dra dit. Og de skal åpne et nytt treningssenter i Oslo neste år. Pump House Gym. Så ja, det målet skal stå, for å si det sånn. Fritidsmål. Flytte for meg selv. Det gjorde jeg jo. Jeg bodde her siden september, starten av september. Så veldig fornøyd så langt. Jeg har vasket og styrt på i dag, så det er mer
merkes at jeg må gjøre alt selv, men ja, jeg gjør det for meg selv og for min egen trivsel, så sånn sett så er det jo bare et stort pluss. Det er bare at det er litt godt å sette seg på sofaen etter du har dusjet etter en økt, ikke sant? Det er litt tungt å komme seg opp for å begynne å vaske da. Anyways, neste mål, helsetrening, reppe 40 kilo manualer for 10 reps på skråbenk. Jeg greide 8. Jeg økte helt sykt dør. Jeg økte vel fra 32-34 kilo til 40. Og jeg tror ikke jeg greide 10 på 32-34 kilo. Kanskje sånn, jeg vil si maks 7-8 reps på 34 i starten av året. Så jeg økte ganske godt der, men målet var 10. Jeg greide akkurat ikke. Så det blir nå til neste år, til dette året her. Neste, nå 95-100 kilo i løpet av året. Relativt lean. Jeg er nå 102. Her om dagen var jeg 102,7. Nå føler jeg meg litt chubby. Dere så jo på fysikkoppdelingen på trening i dag. Dere så at jeg hadde litt som hang, men jeg føler meg fortsatt fornøyd. Jeg vil ikke under 100 kilo. Jeg vil jo være en ekte mann, men jeg ønsker å kanskje gå ned bittelitt i fett og opp i muskelmasse, hvis ikke bare vedlikeholde fettnivået og prøve å øke i muskelmasse. Det blir jo en veldig treg prosess. Dette da, men jeg vil helst ikke rushe mer opp i vekta, for å si det sånn. Og så siste, holde meg skadefri. Det har jeg gjort. Jeg har bare hatt bittelitt rar rygg her og der, men det har jeg hatt i flere år tidligere, så dette har vært det beste året de siste 3 årene for ryggen sin del. Så jeg er egentlig veldig fornøyd med hvordan ting har gått. Så ja, vi fikk tikka av, skal vi se, der, holde meg skadefri, relativt lean. Jeg var jo relativt lean på 95 kilo, men så fløy jeg opp til 102, så ja, ikke så lean nå lenger. Skal vi se da, totalt hadde jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 mål for 2023, som jeg skrev opp her, og av dem så oppnådde jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 mål, så 50% av målet oppnådde jeg da. Jeg er ganske fornøyd. Jeg satt jo som sagt målet høyere enn jeg skulle ønske, skulle jeg si, på flere av dem, men det er jo bare for at da skal du kunne strekke mer. Det er jo litt kjedelig å sette seg mål så du føler du vet du kan oppnå, og hvis du ikke oppnår dem i tillegg, da blir det veldig sånn depressivt på en måte. Så ja, og så tenkte jeg egentlig bare rushe gjennom målet for 2024, det jeg har fått notert ned nå i hvert fall. Vi tar det bare fort og gjør det egentlig. Så YouTube, som sagt, så lå jeg på 2356 abonnenter, tror jeg var. Målet der for 2024, det er 3500 abonnenter. Da kan hende det skyte fart og bare blow opp og bikke 4000, men jeg føler YouTube har dødd helt ut i det siste, så oppnår jeg 3500 i løpet av neste år, så er jeg mer enn nok fornøyd. Men jeg føler at videoene mine er bra nok med kvalitet og innhold og diverse, så det hadde vært kult med litt flere seere, men skal ikke klage. Jeg er fornøyd med seerantallet jeg får per video nå, så relativt fornøyd i hvert fall. Neste, Instagram. Håper på å oppnå 7500 følgere der. TikTok, samme som fjor. Kanskje dette året går opp når 100 000 følgere. Vi får se. Også samme på reisemålet der. 1-2 Oslo-turer. Jeg har jo lyst, som sagt, til Oslo for å trene på Pump House Gym. Og ja, som sagt, Oslo gir meg muligheter. Så det er flere ting man kan finne på der og gjøre der og kollabbe med folk og show og hei. Så hvorfor ikke? Jeg har jo noen bekjente derfra, noen fra militæret og skal tilbake hjem dit. 1-2 ganger i hvert fall i løpet av 2024. Også en ferietur til utlandet. Vet ikke helt hvor. Emil, det hadde vært kult å dra til Bali. Eller et eller annet, hva tenker du? Hit me up. Ja, vi får se. Content-tur, det hadde vært kult. Også på trening ønsker jeg å reppe 44 kilo for 10 reps på incline dumbbell. Det hadde vært sykt. Da er du mannemann. Nå ser jeg lavbatteri, så jeg må bare skynde meg her. 44 kilo, 10 reps på incline, det hadde vært sykt da. Også neste mål, innenfor trening og helse. Holde med over 100 kilo, kanskje opp mot 110, men ikke sånn at jeg er sånn, sånn der disgust med utseendet mitt. Vil være fornøyd med utseendet mitt, det er veldig viktig for meg. Og psyken, ikke minst. Så neste og siste målet nå, hold meg skadefri. Veldig viktig. Du får ingen progresjon hvis du har skadet skuldre og skadet ryggen og skadet kne og alt sånt der. Det er bare å, ja, det er bare å gi opp. Om du må trene sånn at du klarer å restituere til hver økt og føle deg pigg og klarer å prestere og at du er skadefri. Det er det som er målet. Det er en stor sirkel til der. Og i tillegg til nok søvn og et godt kosthold så kommer du veldig langt. Hit meg opp for online coaching i 2024. Jeg skal steppe opp gamet der. Jeg skal hjelpe så mange som mulig til å oppnå målene sine. Jeg skal kjøre relativt billig også for å oppnå en stor kundekrets. Veldig spennende. Kontakt meg på Instagram @martinbyttingsvik eller på Snap @martinbytt. Så håper jeg dere får en nydelig start på 2024. Dette blir ditt år. Start med et pang. Kom du på trening. Rydde opp i kostholdet. Og jakt på målene. Sett målene høyt. Ikke for høyt. Ikke for enkle. Men akkurat høyt nok til at du får driven til å jakte på fremgang og suksess. Vi ses i neste video. Tusen takk for at du så på videoen. Abonner hvis du er ny. Legg en like. Så ses vi i neste video. Ha det bra! Congratulations on the mess you made of things.
today.